Velkommen til Tor Arnes turtips. I dag skal jeg prate om never. I et tidligere turtips har jeg testet ut forskjellige sånne kunstige varmekilder. Og i dag så tenkte jeg skulle fokusere på en av de naturlige, nemlig never. Og fortelle litt om hvordan du kan få sanka inn never på en god måte. Og tips i forhold til hvordan du skal bruke det. For det første så er det sikkert veldig mange som har sett rundt teltplasser eller campplasser der det er masse folk. Så er det ofte, hvis det står en bjørketre der, så er det ofte de ribba masse for bark eller never. Og det ser ikke så veldig bra ut. Og for å være helt ærlig så er jeg ikke sikker på om det er så særlig god never du får da heller. Hvis du tar store plater helt nesten inn til treet. Så mitt første tips i forhold til never er å sanke inn never på en sånn måte at det ikke skader treet. Og det gjør du best ved at du sanker inn bare det som er løst på treet. Og det er det som er ytterst. Ofte er det også ganske tørt. Når du skjærer av hele flater, som kanskje mange har sett, så får du med en god del fuktige lag også, i tillegg. Så plukker jeg av det som er løst på bjørka. Så ofte veldig, veldig tynne, fine flak, som er veldig lett å få satt fyr på. Tips nummer 2 er å sanke inn never ifra ved. Da tenker jeg på sånn bjørkeved som du har lagret hjemme eller på hytta. Når du kaster bjørkeveden inn i gjømmen, så er det ikke poeng i at det sitter never igjen på den, med mindre du skal fyre opp da. Så da kan du egentlig bare rive av det, og da har du en kjempegod kilde der, og den neveren er garantert tørr, med mindre du har en veldig, veldig fuktig ved da. Det er jo ikke god ved uansett. Så det er kanskje det smarteste plassen å sanke inn never på. Det er faktisk det som du kan gjøre hjemme. Da kan du oppbevare det på en tørr måte. Selv så liker jeg å oppbevare det på sånne ziplock-poser, for de er lette å få tette. Så kan du presse lufta ut av dem nå, så at de ikke tar så mye plass. Så der. Så har du en ganske fin bunke med tørre never tilgjengelig. Så kan du velge å bruke den, eller du kan sanke inn på turen, men så har du bestandig et lite reservelager med tørr never i sekken, eller i jakka, eller hvor du måtte oppbevare den. Tips nummer 3, det er å huske på at du bør ha en ganske stor mengde med never. Jeg tenker sånn ganske stor, sånn knyttnevestor mengde med never, hvis du skal fyre opp når det er fuktig og vått. Dette her vil ta ganske lang tid å brenne ned. Det vil utvikle ganske sterk varme, som gjør at du tørker det andre som du prøver å sette fyr på. Så ha alltid en sånn mengde med never tilgjengelig, i tilfelle du må fyre når det er vått, og du trenger å lage et bål. Det er mine 3 tips i forhold til never. Et bonustips er det at når du skal fyre opp never med for eksempel tennstål, så tar du kniven og så skraper du på nevera, slik at du fliser det opp litt og får litt småfnugg som du da lettere tar fyr. Og ha masse sånne tynne strimler, slik at så må ta lett fyr. Det var dagens turtips fra Tor Arne. Har du noen andre synspunkter eller tips i forhold til never, så skriv det gjerne i kommentarfeltet. Og husk å klikke på liker og gjerne abonnere på kanalen hvis du ikke er det fra før av. Så se oss med i neste turtips. Takk for meg!